Hei igjen. I de to foregående videoene så har vi snakket litt om hva Flipped Classroom for et rart fenomen, og vi har forsøkt å knytte noen funn fra forskning om utdanning og læring til ideen om flipping. I denne videoen så tenkte jeg at vi skulle være litt mindre systematiske, og heller se på et utvalg av begrunnelser for å flippe, sånn som de typisk fremføres av flippeentusiaster i faglitteraturen. Jeg synes det kan være en ganske interessant øvelse å forsøke å koble momenter fra både de definisjonene vi har sett på, og fra den forskningen vi har sett på, til disse begrunnelsene, særlig hvis vi samtidig spør oss, gir de grunnene mening i lys av det vi nå vet. En begrunnelse for å prøve flipping at når vi flipper, så utnytter vi teknologi som studentene fortrolige med. Det for eksempel ganske naturlig for de fleste av dem å bruke video, og om vi som underviser utnytter video på en god måte, ja, så blir ikke video lenger en truende konkurrent til vårt undervisningstilbud, men et medium for vår egen formidling. Videre så kan man se for seg at flipping kan bidra til å forvandle laptopper og mobiltelefoner som i en forelesningssituasjon typisk er liksom litt sånn fristende og ganske forstyrrende distraksjoner til å bli et verktøy som fremmer læring dersom de utnyttes konstruktivt i læringsaktivitetene. En annen begrunnelse som dukker mye opp i en del av denne litteraturen, det at vi med flipping kan trekke opp de svake studentene. I en tradisjonell forelesningssituasjon så er ofte det lille som av dialog, det domineres ofte av de studentene som i utgangspunktet henger ganske godt med, som liksom litt sånn for seg, og som tar ordet når de lurer på noe. I en flippa-modell så vil alle være mer aktive, og studenter som ellers spontant vil delta mindre, vil lettere kunne lures ut på i dialog og felles problemløsning. Relativt ofte nevnt av disse flippeentusiastene er også en idé om at flipping øker kontakten og den direkte samhandlingen mellom lærer og student og mellom studentene. En fjerde grunn for å flippe en som går igjen i så godt som alle fremstillinger av flipping. Og det denne. Flipping tillater en større grad av personlige tilpasninger for den enkelte student. Hvis en student sliter med noe, så kan det være lettere å fange dette opp i en flippa modell, fordi læreren har en bedre dialog og flere anledninger til å observere og gi direkte tilbakemeldinger. Kanskje gir flipping også bedre anledning til å fange opp studenter som slett ikke sliter, men som trenger litt oppmuntring og veiledning i mer utfordrende oppgaver. Så har jeg også lyst til å nevne en femte grunn, fordi den handler om oss som underviser. Den går ut på at flipping, ifølge rapporter da, fra flippere, gjør lærergjerningen mer givende og jobben mer gledesfylt. Det altså ikke bare studentene som kan bli mer engasjert, men det ser ut til at mange mener at vi lærere kan bli det også. Og det høres jo veldig hyggelig og fint ut, spør du meg. Helt til slutt så hadde jeg litt lyst til å nevne et par ting som antagelig alene ikke gode grunner til å prøve flipping. For det første så bør vi neppe gå i gang med flipping bare fordi det i vinden, og fordi vi gjerne med på en fad for å vise at vi henger med. Antagelig så bør vi ikke flippe med mindre vi virkelig tror at flipping kan bidra til at vi hever kvaliteten på undervisningstilbudet vårt, og med mindre vi også tror at vi forstår hvorfor og hvordan flipping kan bidra til akkurat det.
Ei heller bør vi flippe bare fordi vi syns at teknologi bør brukes for teknologiens skyld. I UiTs strategi så snakkes det om læringsfremmende teknologi. Det et litt rart begrep, fordi teknologi jo ikke i seg selv læringsfremmende. Det går fint an å fremme læring med relativt enkel og ikke-digital teknologi, og det går fint an å forstyrre og ødelegge læring med veldig avansert og fjong og fin digital teknologi. Så poenget med høyteknologisk flipping, det må jo være at vi tror at vi lettere kan nå våre pedagogiske mål gjennom fornuftig bruk av teknologi i en flippmodell. Enkelte gir også uttrykk for at de tenker at flipping kan spare oss lærere for tid og innsats. Det hører man sjelden ifra de som har gjennomført flipping. De fleste som rapporterer fra sine flippeventyr i litteraturen er veldig tydelige på at det ikke er mindre arbeidskrevende å gjennomføre et flippa classroom-undervisningsopplegg enn et tradisjonelt et, bare veldig annerledes. Det selvsagt legitimt å spare der man kan og jobbe så rasjonelt som mulig, men en god flippeøkt ser ut til å kreve relativt omfattende forberedelser og et gjennomtenkt opplegg. Da har vi vært gjennom alle de tre spørsmålene om flipped classroom-modellen som vi satt oss for å forsøke å gi et svar på i dette kapitlet. Jeg håper at du opplever å ha blitt litt klokere på hva flipping for noe.